Hei alle sammen! Men det var en fin gjeng! Sånn da! Ingrid har Down-syndrom og bruker tegn som støtte i barnehagen. Sander har Klevstra-syndrom og bruker også tegn som støtte i sin barnehage. Begge har forsinket språkutvikling og har lært seg tegn som støtte i tidlig alder. Tegn som støtte er viktig for Ingrid for å kunne få formidlet seg. Hvem skal vi synge om nå? Kira. Om apekatten? Med ønske og mål er at barn skal, resten av barnehagen skal bruke tegn. For at Sander skal kunne samtale med dem. Og vi har sett Sander i samhandlingssituasjoner med barn, og det var vidunderlig. Tegn som støtte, det er en kommunikasjonsform der vi låner tegn fra tegnspråket og bruker dette sammen med tale. Og det kan vi begynne med før barnet har begynt å snakke, og det vil stimulere språkutviklingen. Mine tegn i barnehagen består av ei bok og en serie på 5 filmeksempler som belyser motivasjon til å komme i gang, å være et skritt foran barnet i tegnutvikling, å bruke tegn i alle situasjoner, overgang til ny avdeling i barnehagen, og samarbeid hjem-barnehage. Hensikten med dette materialet er å gi en hjelp for de som skal begynne med opplæring i tegn som støtte i barnehagen. Og her vil bok og filmeksempler utfylle hverandre.